Alle, altså, jeg teller det tre og sier alle hvor mye XP de har. 1, 2, 3, 12. 13. 7. Marius! Ja, sorry. Jeg vet ikke hva jeg gjør. Ja, men, det er helt utrolig at jeg har XP i det hele tatt. Kom hjem til huset vårt, så skal du få hjemmeopplæring. Si fra når det blir dag, da. Jeg er i huset, ja. Ja, si fra når det blir dag. Hvordan lager man half-drops? Tre stykker nederst i... Ja. Ok, Marius. Hold på å si, det finnes ikke. Her har du... Er det duell? Det er bare Feed the Beast. Det. Nei, det er en fyr. Nei, men jeg har masse torches. Same. Ja. Men du vet hvordan du lager et sverd, for eksempel? Vet du hva? Nå kan alle sammen gå og legge seg. Ja, men jeg vil ikke seng. Jo. Ja. Ikke alle, her. Jeg er ikke hjemme. Alle har seng. Ja, men jeg er ikke hjemme. Er dere ikke hjemme? Nei, jeg er lost in the jungle. No. Vi er ikke sammen lost en gang. Vi er bare lost. Nei. Men, vi mistet hverandre. Vi er på samme sted. Men altså, jeg begynner å få veldig mange filer på 4 gig her. Er det greit at jeg kutter filmingen litt igjen? Ja. Er det noen andre som kan ta over? Jeg kan ikke prøve litt, ja, men jeg vet ikke helt hvorfor det klikker. Jeg forstår ikke hvorfor det ikke fungerer. Men, og internettconnectionen min er fin også, så ikke at det som det burde være et problem, men... Men dere har på kontroll på koordinater? Eller? Jeg pleier å glemme de koordinatene, det, okay. Det er ikke å... Skal vi teste om hvis vi alle vi andre går og legger oss, og det blir dagen? Ja, prøv. Ja, prøv. Okay. Go to bed, everybody. Come to bed. Come to bed. Jeg sitter her og ser på et skjelett og en gris som... Fornik, jeg tatt på å si, det gjør jeg ikke. Copulating. Jeg filmer akkurat dette her. Det er veldig... Så ser vi grisen og skjelettet i sitt naturlige habitat. To griser, et skjelett. .avi. Har alle gått og lagt seg nå? Ja. Ja, er det dagen, hallo, da? hallo. Skal jeg på teabag alle sammen? I had a really bad dream. Ja, men er vi alle her nå? Ikke alle, men... Nei. Jeg og Charlie er lost. Skjer det noe? Nei, jeg tror ikke... Hvis ikke dere får dagen, så... Nei. Jeg tror alle må sove samtidig. Ja. Fuck. Det var jeg. Sover ikke alle sammen? Nei, vi har jo ikke seng vi da. Nei. Hvem er dere da? Ingrid og jeg, vi er lost in the woods. Mm. Ja, men kan dere ikke lage dere en improvisert seng? Jeg har ikke... Med kobbelstånd, da. Ja. Kobbelstånd og noe løv, som dere finner. Jeg har faktisk to wool, men det er ikke nok. Da jeg var ung, da klarte jeg oss med en bunt med nagler. Ja. Og det var ikke nye nagler, det var gamle rustene. Ja, de hadde allerede sittet inne i skrevet til en far. Sorry. Ja, du skulle være her sånn på en tid. Men det var en del av prosessen, at naglene, de skulle være inne i skrevet til en far. Hvertfall 3 måneder. Det skulle være gamle trevler fra han farfar. Ja. Som han driver, han var skytebas. Men han sprengte jernbaneskinner! Men hvorfor tror du det heter nagler? Det er fordi at det ligger oppe i skrevet til en far, og så nagler det gjennom hele natta, ikke sant? Og så kjenner du, åh, det nagler litt, ja. Takk til hva. Hva var koordinatene hjemme igjen? Minus 29 x, pluss 112 z. Hørte du det? Jeg kom plutselig på at jeg ikke var på mikrofonen. Minus 29 z? Nei, x. Og 112 pluss mobba, z. Vi mobba han sånn, altså. Ja, fy fader. Men bare dyttet han frem og tilbake inne i gruppa vår, liksom. Ok. Mm. Sorry. Jeg har gått helt feil vei, ja, når jeg prøvde å finne veien hjemme, da. Helt motsatt. Det er jo ikke bra. Jeg har aldri tenkt på at mobbing kommer av ordet mobb. Har du ikke tenkt på det før? Nei, det har jeg aldri tenkt på. Nei. At det er liksom en mafia som driver og herser med noen, det er mobbing. Ja. En gjeng med sinte mennesker. Jeg har så lyst til å ta det skjelettet, men hvis jeg går... Oi, det var plutselig en gris som gikk rett foran vinduet mitt. Kom, gris, kom tilbake, jeg ville filme det der. Og nå er det ikke lenger. Bank i bordet. Yeah. Så jeg filmer til det begynner å legge igjen. Ja.
Jeg har drept et monster, jeg. Du trykker på F1, Ingrid, så får du sånn at interfacen din forsvinner. Ja. Og da kan du ta noe sånn, hvis du ser solgangen, så kan du liksom bare stelle deg. Og hvis du, ja, hvis du sniker, så får du... Det blir lysere også når man gjør det. Det har jeg ikke merket for. Det blir litt lysere, men da får du på en måte sånn clean, en clean sånn etablering, sånn, sånn hvis du skal filme huset eller noe. Ja, ja. Det er fint for Karen, han skal redigere det. Mm, det er sant. Det kan jeg begynne å gjøre litt med når jeg skal lage sånne fine ting. Ja. Jeg faktisk sauer rett utenfor der jeg er, men jeg tør ikke å gå ut og ta dem. Nei. Er det noen som trenger en lær-ting? Men ta og lær, ja. La det være en lær. Fordi det trenger vi til å lage bøker og lage bokhylle til en kjønting. Ja. Nei, jeg mente jeg har en sånn chestplate av lær. Åja, du har en chestplate? Ok, da. Da, never mind. Ja, fire vi skal egentlig samle på alt av lær som vi hadde fra begynnelsen. Fra nå av. Ja, fra nå av samle på alt av lær. Mm. It's important. Lær. Karl, har du lyst til å være med meg og gå og se om vi finner kuer? Jeg har ikke lyst til. Ja. Ok, kom her da. Vent da. Kom, takk jo. Ok, men nå blir det lyst, så da... Er det trygt å gå ut? Ja. Jeg må bare dumpe litt mat. Åh, her var det jo to kyr akkurat rett utenfor her. Perfekt. Porf. Mø. Åh, den slapp selvfølgelig ikke lær i det hele tatt. Alright. Det var rart. To adventure. Ja, nei, jeg gjør så alltid det. And beyond! Hvilken vei skal vi gå, Karl? Burde vi ha et kompass? Du, burde vi tatt med et par senger i tilfelle vi blir stranded? Jeg tror ikke vi har noe ull. Nei, men vi kan, vi kan bare ta et par senger fra huset, ikke sant? Nei. Ja, men, nei, det er ikke lov det i boka til Karl. Nei, stemmer. Nei. Vi skal ikke ha borte så lenge. Jeg må bare ringe og høre med Rune om det er lov. Vent litt da. Om jeg får lov. Nei, men... Jeg har faktisk ull, så jeg kan lage meg en seng. Ja, men... Ull? Åja, ull. Ulla mi. Ulla di. Er det best med Milo? Har du hørt om den nye filmen som heter Milo? Nei. Ok, la meg presentere for et fantastisk premiss. Her er en fyr som har veldig mye indre aggresjon, og den aggresjonen materialiserer seg i form av et lite monster som bor i en rumpa hans, og kommer ut bare når det flyter over. Og han liksom, det sliter han med, liksom, men det er en metafor da, for å holde inne stengt sinne. Og det monster heter Milo, det var derfor jeg kom på det. Jeg trodde du skulle si det var en symbol for å holde inne stengt vers. Det er jo det også, for så vidt, men... Det går jo dypere enn det. Det går dypere, holdt jeg på å si. It goes deeper than that. Ja. Deeper up the bum. Deeper up the bum. Det er jo higher up. Higher up the bum. Kjenner man på hvilken retning du ligger i. Her er det. Dere har tenkt på sugar cane, og det er smart. Ja, vi tenker på alt vi. Er det sånn at man bare skal ta de to øverste? Ja. Ok. Skal jeg gjøre det nå, så kan jeg lage litt bøker? Ja. Ok. Heller svarer jeg på vegne av alle. Do it. Siden ingen andre svarer. Oi, der! Å, oh, hei! Charlie! Hallo! Kom til meg! Oi, jeg finner i hvert fall ikke... Ok, vi skal denne veien, tror jeg, hvis vi skal hjemme der. Og? Skal vi det? Jeg har funnet ull, i hvert fall. Jeg har funnet 6 ull. Skal vi se, jeg har funnet 2. Ja, skal vi fortsette å utforske, eller skal vi dra tilbake? Jeg er litt keen på å dra tilbake. Ja, men ok. Follow me! Ja, please. Follow the yellow brick road. Follow me, please. Gris! Nei, vent litt, vi er på denne veien. Ja, ta grisen, men... denne veien blir det. Vi har en pil og bue! Riktig, men... Hæ? En pil og bue! Nice! Bra. Vi trenger en hver, egentlig. Ja. Så det er bare å drepe edderkoppen. Så trenger vi masse piler, så den som får tak i fjær og flint er veldig flinke. Jeg driver å finne masse flint nå, tror jeg. Her er masse... Hvis du tar og graver gravel. Ja, flint har vi masse av, men fjære litt mer sånn. Vi burde hatt en farm med sånne kyllinger. Kanskje jeg bare skal holde rundt på seeds, sånn at hvis jeg finner noen kyllinger, så kan jeg følge etter meg. Jeg har litt inksack, hvis det er... Hvis jeg skorter på det, så har jeg det. Veldig bra. Nå har vi faktisk... Ok, hvor ble det, Ingrid? 33 piler. Hallo? Hallo? Okay. Jeg gikk... Forbi et tre, og så var du borte. Fant du meg? Nei!
Der er du. Oh, Jesus Christ. Eple! Okay. Nå skal jeg bare være rett bak der. Nå skal vi bare gå rett sørover til vi finner, huset. Så går det bra. Skjer deg, gutta! Å, der er huset! Carl, la oss finne kura. Sånn passet. Kur? Kura. Muer. Ok da. Jeg fant noen kur borti her forrige gang. Ja, det var noen der jeg kom fra, men jeg tror jeg har drept mesteparten av deg. Oi! Ok. Var det du som skadet deg? Jeg bare... Men trenger vi kur nå? Trenger vi ikke litt kur? Vi kan aldri få nok bøker. Ja, men hvis... Enderman! Hvorfor? Å, jo, vent da. Jeg må lage bøker. Å, Enderman! Oh my god! Vi tar den, ja. Ok. Å, nå begynte alt å legge igjen, selvfølgelig. Da må jeg bare slutte å filme litt. Ok, på deg nå. Oi, wow! Shit, så fint det var blitt her. Faen av gjerne, altså. Jeg hører den, men jeg ser den ikke. Jeg hverken hører den. Han flyr! Er den borte? Nei, vent. Den er bort. Jeg hører den. Jeg hører ingenting. Jeg hører mageproblemene hans. Her borte! Hvor? Jeg ser på den. Ja, der. Et sted. Jeg hører den, det ser sånn. Fuck. Me. Help. Nei, opp i tre. Klokka 6. Klokka 12. Der var den, som er borte. God damn it. Gosh darn. La oss bare stå, let's samle oss, og så bare står vi her i en klinge, helt til han kommer. jeg tror han snakker. Don't blink. Nei, har du sett denne episoden av The Crew Hoven nå, Carl? Ja. Faen, er ikke den kul? Den er fantastisk. Jeg har ikke egentlig sett den du har sett, men jeg har sett senere hvor de samme monster med dem. Er det bare én episode med Don't Blink-tingen? Nei, det er mange. Det er flere. Hvertfall tre. Jeg trodde at siden det var en så stor ting, jeg har aldri sett på Doctor Who, så... Det, Doctor Who, ja, fy faen, altså, det må du se på. Det må du se på, ass. Jeg skal det, at some point. It's pretty cool. Jeg skal se på Martha. Det er det jeg bryr meg om, basically. Jeg holder alltid på å si Martha Stewart, men, you know, ikke Martha Stewart. Jeg liker Rose best, jeg tror jeg. Er Fragmus farlig? Nei, den er bare søt. Det er bare, plutselig så er den... Den likte ikke at det ble så lyst her, så den ble jo flyttet på seg. Åh, jeg har sånne store blomster, men skal vi putte sånne svære sammen med? Ja. I make the books. Ja, men vi trenger masse bøker, ikke? Da kan vi lage en hel hev. En hel hev, ja. En hel hev. Ja. Paper. Men skal vi ta en minnestund her, eller? Vet du, jeg skal bare drepe en annen. Nei, en kylling. Way to kill the mood. Spider Eye, er det noe vi trenger? Hvordan var bøker igjen? Ja, senere potensielt til... Tre papir og en lær. Ja. Ok. En eller annen figurasjon. Hvor er lær? Jeg har to. Ok, jeg har fem. Jeg kan legge det opp i der det er relevant. Paper and leather. Hva er det diverse? Oi. Wow, noen tok deg ut akkurat i det jeg lagde inn. Det var veldig godt gjort. Nice. Jeg har fire bøker. Flott. Vi trenger en til... Du trenger... Men da kan du lage en bokhylle, Carl. Husker du hvordan du lagde det? Nesten... Subscribe!